Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så blir det mer Fortnite, og jeg bruker da Kylo Ren-skinne som jeg digger skikkelig. Vi skal kose oss. Før vi begynner, husk å legge ned en like hvis dere digger Fortnite. Klarer vi 1000 likes denne gangen også, det har vært superfett. Og ikke glem å abonner. Og for dere som lurer på hva slags tastaturet har nå har vi faktisk keyboard cam, mouse cam, alt det der. Der er headsetet, tastaturet, musa her. La oss gå inn i et game. Let's go. Ok, planen er Sweaty Sands, og vet du hva? Vi skal kose oss. Vi bruker de kuleste Star Wars-skinnet i den kolleksjonen. Jeg digger den liksom. Han er kul med kappe og uten kappe. Og vet du hva? Jeg håper det er mange som lander her, fordi vet du hva? Vi skal finne den tacken, vi skal finne pumpe. Og så blir det god stemning. Det blir god jul, folkens. Oi, hvor skal vi lande den? Hvor skal vi lande den? Ah! Yes, ok, kiste der jeg landet. Jeg har hatt så uflaks i det siste med hvor jeg lander. Vet du hva, det her er faktisk digg da, bro. Får vi treffe han? Yikes, dude! Han kødda ikke, ass. Han kødda ikke, ass. Han var alvorlig. Han var kjempealvorlig, han duden her. Han kommer sikkert mot meg. Ah! Loot, bro! Så klør jeg trynet samtidig, det her er krise. Wow. Det er ikke mye hjemme, ass. Wow! Ok. Ta der, ass. God jul. Ok, det var seriøst god stemning, ass. Let's go! Hvor er neste mann? Jeg må egentlig finne meg skill. Der er skummelt. Hvorfor lutet han ikke litt mer? Det var rart, ass, at han ikke lutet noe særlig mer. Han bare gikk rett på meg. Tenkte, ok, nå skal jeg ta han med infantry rifle, men det gjorde han ikke, stakkars fyr. Han kommer ikke til å sove godt i natt, for å si det sånn. Nå skal vi regne med needs, liksom. Se nå. Jeg håper vi ser noen. Jeg har veldig lyst til å... Det er noe. Så vi prøver å inbattle han der. Er han gira til det? Ok. Så han pusher seg. Wow! Ok, god jul! Wow! Han er der borte, vet du. Koser seg. Klarer vi å treffe han nå? Ok, han var ikke gira, ass. Han var ikke gira, ass. Eller var han gira, tror du? Snakkes, takk. Ha det bra, Luta, vet du. God jul. Ok, det her kan bli skummelt. Jeg vet at han drar glane på meg. Jeg løper, ass. Håper at han er hyggelig, da. Og la meg være, liksom. Det hadde vært chill. Nei, la meg ikke være, vet du. Snakkes, en uglunge.
han gjør? Jeg håper jeg får heal han nå. Han kommer garantert til å pushe meg. Hvis han får heal han nå, så går dette veldig, veldig bra. Hva er det stille? Se på han da. Er han gira, eller hva er greia? Han editer som en gærning. Ok, nå kommer det to. Wow, dude! Insane, ass, bro! Herlighet. Da var det god jul, ass. Folk bare fløy på. Holy. Ok. Jeg ble stresset da. Jeg tenkte, ok, nå er jeg dev, ass. Nå er jeg 100% dev. Ok, det var bra greier, ass. Alright, vi må få tak i den supply-droppen, så er det borte. Og så lurer jeg på om hvis jeg fisker litt i dag. Fisk er bra for helsa, vet du. Fisk er alltid bra for helsa. Ok, det der tok nesten pusten fra meg, så det er greia. Altså, det der var helt insane. Jeg klarer ikke å tenke engang. Wow! Det var så kult å overleve det der, ass. Nå føler jeg meg faktisk som Kylo Ren nå. Halla, bro. Deilig. Halla. Og så er det supplier opp der. Dette kommer til å bli bra greier, ass. Det eneste vi trenger nå, er mats. Får vi masse mats nå, så er det nyttår også. Litt ekstra skil. Kan faktisk ta med oss noe her. Det er, altså, det er koselig. Det er koselig med Grenade Launcher. Jeg tror han kommer til å flippe meg. Jeg har egentlig ikke lyst til å utfordre han der. Han tror jeg er grisunge, ass. 100% grisunge. Skyter han på meg nå, så går jeg for. Da gir jeg han ikke en sjanse for det, så da går vi for. Folk er ivrige, ass. Folk bare, da skal jeg fly på. Bro. Han kan komme bak meg, det er det som er gjennom. Prøver å få ganske bra plassering nå med en gang, før vi går mainhand. Det er 18 igjen. Vi har kjempebra loot, og vi trenger mer mats. Vi trenger så absolutt mer mats, det er uten tvil, liksom. Har vi liksom 1000 i endgame, så er det mer enn nok. Og litt mer ekstra shields hadde også vært ganske koselig. Men vi har jo fast, da, så det går fint. Den kan være bak meg, vet du. Plutselig så er den bak meg. Men da farmer vi. Det er koselig. Alt er koselig å ha masse mat, som sagt. Nå begynner vi å få ganske bra med mats. Og jo mer, jo bedre, fordi det er ofte man går Thomas når man spiller TN-game. Så er det ofte man går tom for mats, og det er kjipt. For da bare sitter du der nede, ikke sant? Da bare gjør ingenting, bare wow, jeg er dritredd. Alt jeg trenger nå er en lille ekstra shield, liksom. Det skal vi finne, det skal vi finne. Bare lene seg tilbake, slapp helt av. Hvis jeg finner det. Kanskje et ekstra shield også. Jeg tar med det i stedet for det. Det er greit, liksom. Det er greit, det er greit. Ja, koselig. Hahaha.
Deilig! 12 stykker igjen? Ok, ok! Er folk klare til å møte Kylo Ren, liksom? Nei, trafikken der, dessverre. Ok. Jeg vet ikke hvis jeg flyr på han, eller hvis jeg går for enda mer endgame. Jeg vet ikke hvor han er nå. Nå kan jeg bli sandwichet, faktisk. Vi safer den bitter litt, da. Ta den i ro. Ellers vi flyr på. Man blir altså, det smeller skikkelig, altså, igjen der. Wow, dude! Jeg var outplayet, bro! Trap på begge sider i lille uglogget! Uansett, jeg håper dere koser dere masse med videoen. Det var Kylo Ren, så snakkes vi neste år. Ha det godt!